Niye el istedin? Ben baş dokusu kovamın onu. Tu kunde veri på bjena. Atla, tiin se spjör mig mina følelse. Vinnet henne sein lykvall. Han ikke mye vinner. Vet du bare snart ikke hva? Elsi eisen er det. Jeg vil færa til du en høyre myndelag. Jeg kunne lagt sækker mot det, for jeg spytte landet smagent. Karina, her kommer vi ikke være lunch.